Slår den mot bakre stolpe. Der er Wayne. Hun heter den i tverliggeren på returen da. Andresen spiller gjennom til Mika Bøtt. Får til en avslutning, og der sitter 1-0 for Klepp. Det tok snaut 16 minutter før Klepp gikk opp i 1-0. Og selvfølgelig er det Tamika Bøtt som gjør det. Fennefoss ut til Grønli. Slår den rett i beinet på Solon. Finner Elisabeth Helland som finner Tamika Bøtt. Strålende retning det av Ervik. Innlegg. Tofte Ims. Får aldri til en bra avslutning. Senter Wayne. Så er det nesten selvmål av Guro Bergsvann. Solon til Terland. Nydelig passning med Helen. Så kom innlegget. Det skal jo sitte ifra Tamika Bøtt. Bommer regelrett på ballen. Foreløpig full kontroll på denne kampen. Solon. Smart forsøk det, i nærmeste hjørne. Siri Ervik med på notene, og slår den til hjørnespark. Klipp å komme. Bra passning igjennom. Slås den ut 45. Klarer ikke Elisabeth Herland å sette den på mål. Nok en stor mulighet misbrukt for Klepp. Spiller i en fin vegg, Solon og Solen Hansen. Innlegget er nydelig. På bakre der er Sanette Wayne. Og der står det 2-0 til Klepp. Spill den tidlig mot Tamika Bøtt, som har et nydelig første touch. Spiller fri Elisabeth Herland. Går fra avslutningen. Setter den over målet. Ikke offside på Elisabeth Herland. Chipper den i mål, faktisk. Så ut som den hadde retning på utsiden av stolpen, men Elisabeth Herland, hun treffer hjørnet på innsiden av stolpen, og dermed så står det 3-0 til Klepp. Solen Hansen involvert i hvert eneste Klepp-angrep nå. Serverer et nydelig innlegg til Tamika Bøtt, som stanger inn 4-0. Visnes tar på den duellen. Fin chip gjennom Omar Stottir. Stabæk sin første store mulighet i denne kampen. Stusses den feil vei av Fennefoss, og det er Solon som når den først. Prøver å lappe over keeper. Hauge, nydelig ball gjennom mot Bergsvann. Kom alene med keeper. Fin retning det av Lindsay Harris. Andresen, nydelig ball gjennom mot Elisabeth Herland. Skal vi sette sin andre for dagen da. Det gjør hun på lekkert vis oppe i høyre vinkel.